Ifølge Odd Nerdrum er man i stand til å male alt på menneskekroppen når man først behersker dets hode. Det er i grunn enkelt. To øyne, en nese og en munn, plassert på hodet som et kors på en klode. Grunnen til at ansiktet er så vanskelig å gjenskape er disse detaljerte elementene, som ikke finnes på for eksempel en arm eller et bryst. Rolf Stavnem er en person som skaper rom hvor slike mesterverk kan vises frem. Så jeg vil gjerne ha en applaus til Rolf Stavnem. Jeg kan ikke si at det er med annet enn enorm stolthet og litt ærefrykt at vi nå kan stå her ansikt til ansikt med publikum og ønske dere velkommen til det vi mener er en stor, stor begivenhet. I en elv hvor man legger seg, og den renner nedover på en hyggelig måte, man ligger på ryggen, alt er godt, man feteres, man feires. Det blir ikke stor kunst av det. Det som skal til, det er å stå opp midt i strømmen, kjempe for sine idealer, kjempe for sin overbevisning, kjempe for sin kunst. Da kan man faktisk flytte verden et bedre sted, akkurat sånn som Odd Nerdrum har gjort. Han gjengir ikke ansiktet. Han graver i det. Og når han graver i servitriser, i vaktmestre eller byråkrater, så avklærer han dem til de sitter igjen med sitt nakne ansikt. Når det kommer til å skape mesterverk i verdens øverste klasse, da, Odd, er det du som ser, og vi som er blinde.